Jeg hører litt om hvordan du kan bruke kode.org uten å være logget inn på noen kurs. Det kan være en nødløsning hvis du ikke får til å logge inn i begynnelsen når du holder på med valgfag. Men også hvis du vil holde på litt på egen hånd og så utforske uavhengig av de kursene som jeg har lagt opp for klassene. Hvis det går til Course Catalog her oppe, eller Kurskatalog, det spørs hva det står, så vil jeg få opp alle de kursene som det er mulig å gå inn på. Uten å være medlem. Her er noen veldig enkle kurser med i begynnelsen. Og dem vil jeg ikke anbefale at dere prøver dere på. Det går an å gå inn og se, men mesteparten handler om enklere ting enn det vi har sett på. Her er en som går fort igjennom det som har vært på de kursene foran. Og her er noe som heter analoge leksjoner. Og det er at man bruker papir og sånne ting for å sette seg litt i det her med programmering. Men det vi holder på med, det er litt lenger ned. Og det er her på kodeteamet. Og alle de her, med unntak av Star Wars, har jeg lagt inn i klassen. Jeg får se siden man legger Star Wars-spillet til. Og for å vise at det går an å gå inn i de her kursene uten å være logget inn, så kan jeg jo trykke på klassisk labyrint der, og så vil du se hva som skjer. Det ser jo veldig likt ut det jeg visste på den videoen da man har logget seg inn første gangen. Men unntaket her det er jo at siden ikke du er logget inn, så kan ikke jeg som lærer følge med hva du gjør. Så da vet ikke jeg hva du har gjort her inne. Og det er derfor jeg vil at dere skal logge dere på, for at jeg skal kunne se hva dere faktisk har gjort. Men får du ikke til å logge deg inn, så kan jo dette være en løsning i begynnelsen, bare for å få jobbe med det samme som de andre jobber med. Jeg lukker bare videoen, og så kan du se bak her. Her står akkurat det samme som da jeg visste denne videoen da vi var logget inn. Så du kan gå gjennom hele kurset uten å være logget inn. Og du vet jo at du har fullført det kurset da. Men det vet jo ikke jeg. Jeg vet jo ingenting om hva du har jobbet med. Så. Sånn er det. Vi kan gå tilbake igjen til alle kursene. Så for de som skal altså prøve det, jeg vil anbefale at du prøver deg på et av de her. Den første, altså klassisk labyrint, og så Minecraft, det ble det der. Og på Frost, som jeg også har lagt opp på kursene til klassen. Hvis vi går lenger ned her, så kommer vi til ting der du kan jobbe mer fritt. Og en del av dem er litt vanskelig. Det jeg har prøvd meg litt på her, det er GameLab. Så hvis jeg trykker på lær mer der, så har du da GameLab-en her. Og så hvis du da trykker på se kursenhet, så ser du at du må logge deg inn. Så jeg kommer tilbake til akkurat det der, for der kan du programmere mer fritt og lage en app som, så vidt jeg kan forstå, kan brukes på en mobil. Du kan laste den inn på en mobil og så spille spill, for eksempel, som du har laget inn her. Men det får være nok om det. Har du ikke fått laget deg konto, kommer du deg ikke inn her på klassen sitt kurs,
så prøv deg ut på det her først. Hvis du synes alt jeg har jobbet med har vært alt for enkelt, så, eller du sitter hjemme på egen hånd og surrer, så kan det være lurt å gå inn på for eksempel det her som jeg prøvde å logge inn på her, GameLab. Det kan være ganske artig når du begynner å mestre programmeringen bedre enn du har gjort i begynnelsen. Okay.